Dette Bø skole som vi har bygd for Hå kommune. Det jo en vanlig skole over to plan, så det kjekke her jo at tømmermennen får levere et ferdig produkt både ute og inne, i stedet for bare gipsplater som maleren tar seg av etterpå. Det en ganske stor skole, og så konseptet var å bryte ned volum, eller det store volumet, i mindre enheter. Da. Vi har jo ønsket om at det skal være litt ulike typer rom, at man får følelsen av at du går inn i en unik verden, eller i hvert fall en annen type verden enn det du var i, og kanskje opplever noe annet. Da. Grunnen til at vi valgte sedertre er at sedertre har jo en veldig bra egenskap, at det tåler mye vann, har en bra levetid, og det er veldig robust. Og vi tror at sedertre vil være et bra valg for et sånt type bygg på Vestlandet. Da. Det at sedertre er ubehandlet skal jo gjøre at det skal gråne naturlig og stå av seg selv uten behandling, og det skal bli veldig spennende å se gjennom årene her nå hvordan det utvikler seg og blir, og hvor lenge det holder. Vi har brukt rostfri spiker. Det er viktig på sedertre, for sedertre reagerer mot spiker og lager misfarginger hvis du ikke bruker rostfritt. Vi testet ut forskjellige produkter før vi startet, og det reagerte rimelig kjapt, det som ikke var godt nok beskyttet. Tre er jo et av de mest miljøvennlige materialene vi har, og det blir finere, eller det får en karakter i forhold til andre materialer som ser slitt ut, da, så vil et bygg i tre være fint at det har levd et liv. På en måte. Folk her ute på Nærbø virker å være veldig stolt og glad av å få denne skolen, så det har de grunn til også. Jeg har aldri sett en så fin skole, hverken inne eller ute, som denne. Jeg håper jo at de tør å våge å satse sånn litt videre også. At den ikke bare får firkantet betongklosser, men litt spenstige bygg sånn som her.